Hei, Oddvar. Nå er det deg. Er ikke du i Strømstad? Nei, jeg orker ikke. Nei. Da blir det deg og Eva i kveld, eller? Nei, hun har mast seg til å være for seg selv, så... Da får vi andre bare pelle oss vekk. Ja. Men har du planer i kveld, eller? Nei, det var ikke det. Så vi skal... Vi skal se noen fotball i hytta mi i kveld. Så du kunne jo kanskje blitt med. Er det helt innenfor, liksom? Vi er jo fortsatt venner. Ja. Du er bestefaren til unga mine, da, i hvert fall. Ok. Det er greit å bli med. Så det er så jævla viktig for deg. Det er ikke viktig. Altså, det er ikke... Har du noe etter på? Ja, vi har masse snacks. Du, vi skal ikke ta slå til og bestille litt sånn smadderloff. Yeah! Ha på deg! Ja. Så jeg har stoler, altså. Ja, men skjønner vi. Vi trenger flere. Hva sa du? Kunne du ha hjulpet meg å hente det nye tappetårnet mitt etterpå? Skal du lage en fotballpub, så må du gjøre det skikkelig, vet du. Fotballpub? Ja. Det er ikke dette her Per Ivars store fotballfest, da. Ja. Ja, det er fest og fest. Vi har jo, det er jo, eller hvor mange har du invitert da, synker du? Jeg la jo på Facebook og Instagram, vet du. Der. Ja, ja, ja. Vi tar TV-en ut, og så setter der sånn at... Her da, i taket og fribar, hva... Jeg hadde jo egentlig tenkt mer sånn at det var også noen andre og... 58 påmeldte, ja. Men det er så fribar. Hør nå. Det der å skille seg. Det beste valget jeg har tatt noen gang, altså. Alle tre ganger. Ja. Men altså 50 opp. Ja, vi er jo gamle far også, ja. Det var jo voldsomt til stoler, da. Ja, dette her er bare førstelasset vi har. Nå er det et lass til på en henger her borte. Det blir visst fest her. Jeg vet ikke om jeg orker det, altså, med de gutta her. Det blir bare sur. Det kan jo bli litt gøy, da. Ja, ok, ok, og... men jeg bærer ikke stoler. Nei, da. På en øl. Ja, jeg må bare skyte. Hei. Er det her da party? Ja, her blir det party. Ja, ja. Det er her. Det er bare å stige på. Det er en artig kamp, da. Det er ikke artig kamp. Det er en dårlig kamp. Det er bare å score ett mål. Det er jo kjedelig. Du er så sur. Det er ikke ødelig stemning her. Vi er jo bare halvveis i kampen, da. Jeg er ikke sur. Var dette her du drømte om, ikke sant, Perivær? Ja, det var kanskje det. Ja. Men du, vet du hva som har slått meg? Du er den nye Johnny. Hæ? Hvem er Johnny? Johnny, det var jo han som eide hytta før da. Og da, jeg sier, var det skikkelig, skikkelig partybule her. Ja, det var fest. Det var jækla kveld. Og sånn billig tax-free-sprit og jord. Og hjembrent i bøtter og spann. Og... Ikke sant, Oddvar? Ja, Johnny, vet du. Ungkar og spiller. Gjorde akkurat som han ville. Ja, ja, ja. Bånda vel egentlig i at den var den ensom, gjør ikke det? Ja. Ja, veldig ensom. Men nå er det deg, Per Ivar. Ja! Skål for lille Johnny! Hello? Hey. I just wonder how your head is. Oh, fine, fine, okay. Good. Beautiful song. Yes. Where are you from? I'm a little bit all over the place. Bosnia-Herzegovina, so... A few years in Romania and Germany, Dresden. Wow. Me, I'm just from Norway. It's kind of boring. No, actually, it's a kind of a funny story because when I was little, my parents and my brother and I lived in Sandefjord. But then I was baby and we moved to Kristiansand. And I learned to speak there, so I have actually a different dialect than my mother and father and brother. So they have like the rrrr, and I have the
you know? Yeah, it's not that funny, but, you know, different dialect. Your husband, he has a different dialect as well, I noticed. My husband? Yes, what do you say? Yeah. Oh, no, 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 God forbid. He's not my husband, that's my brother. I'm so sorry, I didn't know. It's okay, but you know. Yeah. I'm just a daughter and a sister. Would you like a glass of wine? I'm sorry, I have work left. Yeah, but, you know, it's vacation time and you deserve a break. You work so hard and... Okay. If you say so, you're the boss. Call me Eva. Okay, Eva. De spiller bra. Hæ? Jeg synes de spiller bra i dag. Ja, ja. Det er jo... Lille Jonny, kom og danske meg. Flytt deg. Takk. Vi prøver å se kampen, skjønner du. Kom inn. Flytt deg. Hvis jeg venter da, du kan på dansegulvet. Nei, jeg tror... Takk, men nei, takk. Du, Sinkerud sa at du var blitt nysinger. Ja, men. Er du klar for å lite rebound? Jeg er ikke klar for så, noen ting, egentlig. Takk. Jeg tar vare på deg. Nei, men det går ikke. Du må slappe av. Og så hørte jeg at hun der er eksen din. Jeg tror hun er ganske streng. Litt sånn bitch. Hun gidder ikke, altså. Du, nå er det deg og meg. Hva er det? Hva faen er problemet ditt, liksom? Prøver jeg å se kampen, liksom? Oddvar! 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 Oddvar, beklager det at det ble sånn her, altså. Ikke tenk på det. Det er ditt liv, og det er helt i orden. Jeg skal ikke legge meg bort i de greiene der. Ja, men det er ikke mine greier. Altså, dette er ikke mitt nye liv, hvis det er dere... Hva er det du driver med? Ja, Eva er jo 100 ganger bedre enn de tullingene på her. Ja, ja, men det er ikke jeg som har valgt det her. Det var Eva som ville det. Ja, det er klart det er det, men du må jo ta igjen litt, da, vet du. Ta opp kampen, kjempe litt, Ranne. Kjefte tilbake! Vi vet at Eva elsker å krangle! Jeg prøver bare å overleve på det her. Det er jo... Jeg henger ikke med i... Altså, når Eva... Jeg vet jo ikke hva Eva tenker. Jeg klarer ikke å henge med, liksom. Hva Eva driver med, eller hva faen... Jeg vet ingenting, jeg. Nei, det er derfor de kaller deg Lille Jonny, da. Cheers! So what kind of person are you? Are you like a salt person or a sugar person? Definitely salt. Uh-huh. I hate sugar. Oh, come on, you don't hate sugar. I'm not a psychopath, but sweet stuff is not for me. What about chocolate? I don't like that either. What about this? Mm-mm. What about this? Do you like that? Very much. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonner på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!